Halla, hvordan går det? Den 23. mars spiller jeg på Biri herredshus. Og det er veldig kult å spille på hjemmebane. Og i den sammenheng så ønsker jeg å invitere alle i Tor Løvstad-familien til å komme og høre på meg spille live. Jeg gjør ikke så veldig mange konserter etter året her, så det er vel egentlig nå du har mulighet til å høre meg spille live. Så da ses vi.